Golden Ticket. Du har sikkert hørt om det. Jeg har jo snart streamet et år. Så jeg har bestemt meg for å ha en stor giveaway hvor de som ser mest på streamen min får muligheten til å samle mest kanalpoeng. Og derav, måtte jeg skal si, redeeme da, Golden Tickets. Det er flere måter du kan samle kanalpoeng på. Det kan du se selv ved å trykke på kattehodet som er under der du skriver meldinger i chat. Så er det et kattehode, bla, helt ned. Så står det How to earn useful stones. Der ser du hvordan du kan, skal vi si, samle mest mulig poeng. Premien vil bli avslørt når det er 500 redeemed tickets, eller når en uke før det er trekningsdato, så enten så må vi ha så enten så får vi inn 500 tickets og så sier vi hva premien er, eller så sier vi det en uke før trekningsdatoen. Trekningsdatoen vil være da mellom 13 og 19 april. Vi har ikke fastsatt en dato helt ennå. Man kan også vente med å kjøpe ticket. Man trenger ikke å gjøre det nå, for du kan enten vente til du vet hva premien er for å vite om det er på en måte noe du ønsker å bruke kanalpengene dine på, eller om du har lyst til å redeeme med en gang for å være med. Men det har egentlig sånn i utgangspunktet da, så har du ikke noen ting å si om du melder deg på i dag, eller om du melder deg på senere. Jo flere lodd du har, jo større sjanse har du for å vinne. Det blir, kommer til å være tre vinnere, en hovedpremie, og to andre litt mindre premier. Premien, som sagt, den er hemmelig frem til en uke før, eller vi har fått inn 500 redeemed tickets. Jeg tror per dags dato, sånn, i dag er det 19. mars, så har vi fått inn 124. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det er 124. Men da har dere det. Jeg tror jeg har klart å forklare det godt nok nå. Hvis jeg ikke har det, så spør gjerne på stream, for jeg streamer jo, så bare spør hvis det er noe dere lurer på. Modsene mine er også veldig behjelpelige. Hvis det er sånn at dere ikke har lyst til å spørre på stream, så kan dere også spørre de på Discord blant annet. See you on stream.